God morgen! Nei, hvor mye er klokka? God kveld. Klokka er 15:24, står det på min klokke. Og Camilla kom hjem, og hadde ikke vært for at hun hadde kommet hjem, så hadde jeg ligget fremdeles i senga mi og sovet. Men skal vi spise der, eller skal vi ta det hit? Hva vil du? Jeg vet ikke. Vi kan spise det der. Det er bare så jævlig kjipt å kjøpe cola når jeg har et og et halvt brett med cola, men whatever. Den videoen her er i samarbeid med Ta Valget, men jeg kommer til å snakke litt mer om det etterpå, og hva det ta betyr. Ta Valget, cheeseburger, eller? Cheeseburger. Ikke sånt av valget. Stortingsvalg var det jeg mente. Jeg kjøpte meg nye bukser, og søstre er i fine. Hun gikk for en farge som ikke vises når hun har mensen. Ikke dumt. Hashtag free bleeding. Det er så gøy å endelig være med Nelly igjen. Jeg skal legge ut det bildet her, fordi jeg akkurat nådd 40.000, så jeg skrev på Facebook. Dette her er til rett i fleisen på folka gjennom min YouTube-karriere som har fortalt meg at YouTube ikke gir meg noe. Det er til de folka som alltid har sagt at jeg aldri kommer til å bli noe, og det er til de som sier at du ikke kan make a living, og at det er umulig å satse på. Dette her er altså til de som ikke har tro på seg selv. Sett deg inn i drømmen din, aldri gi opp, og du får til det om du ønsker det sterkt nok. Tusen takk. Tusen takk. Kan du fortelle selv hvorfor du aldri er på YouTube? Fordi jeg jobber så mye. Jeg jobber mer enn 100%. Og fordi? Fordi jeg kommer sterkere tilbake. Men det er ikke bare derfor du er borte. Du er også borte fordi... Det er ikke fordi jeg er kjæreste. Jo, det er derfor. Fordi du spør etter deg mye. Hvor er Camilla? Hvor er Camilla? Er dere ikke venner mer? Bor dere ikke sammen? Nei, fordi YouTube definerer alt, skjønner dere. Men ikke dere da, som spør så mye. Men du er jo storytime queen da. Du må jo ikke slutte med det. Favorittburgeren min på Burger King er Stig House. Den er så sykt god. For de har på sånn her sprøstekbrøk. Har du smakt den her? Jeg er mett nå, jeg. Så seier. I dag så er det torsdag 17. august. Og denne videoen her skal jo opp den 21. Men i morgen, fredag den 18. så drar jeg til frisøren. Så, jeg vet ikke om, nei, frisørbloggen kommer ut, for den her kommer ut på mandag. Jeg tror frisørbloggen kommer ut på onsdag. Så da kan jeg ikke si her hva slags farge jeg skal ha, for det skal være en overraskelse. Hei igjen, peeps. Nå så tenkte jeg at jeg skulle snakke litt med dere om... valget og valgdagen, og jeg vet at det her kan være veldig kjedelig for mange, la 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 la, men bare hear me out, okidoki. Kameramet står på noen tørkeruller der, derfor det bare skaker litt, det grann, ja. Men greia er at for en stund siden så ble jeg spurt av Nordic om jeg hadde lyst til å ta og vlogge litt for valgkampen og for stortingsvalget og at jeg forhåndsstemmer, for det er det jeg skal gjøre i dag. Og så sier jeg, men jeg er jo ikke så politisk innsatt av meg, så jeg vet ikke hva er det jeg kan bidra med på en måte. Akkurat det der. Fordi det som jeg tror da, og som jeg har drøftet litt med meg selv og litt med venner og sånn, er at grunnen til at veldig mange unge ikke stemmer er fordi at unge vet for lite. Nå er det jo nødt til å være 18 pluss for å stemme. Men i hvert fall, det er det jeg tror er grunnen, at folk stemmer ikke fordi at de vet for lite, de vet ikke, og da er det på en måte vanskeligere å bli innsatt i det, og bla bla bla. Fordi det eneste jeg vet er at valg er viktig, og bare den følelsen av at du bidrar til noe i samfunnet, det er jo veldig bra, og det gir deg en god følelse. Jeg har stemt en gang i hele mitt liv, og det var det året jeg ble 18. Så det jeg egentlig tenker å gjøre nå, det er at jeg skal prøve å få dere til å ville stemme, og til å bruke den stemmeretten dere har, dere som er over 18. Så jeg sitter her med min MacBook, og tenkte at vi skulle ta oss og gjøre litt research, for de greier at jeg har ikke peiling på en dritt. Jeg vet ikke hva jeg vil stemme. Finnes det noen quizzer? Hvor i Oslo kan jeg stemme? Har ikke peiling. Jeg vet at det finnes masse forskjellige valgomater rundt omkring. Det vil si at det er området der du kan gå til for å levere en stemmeseddel. Fordi jeg fikk en stemmeseddel. Den ligger her. Jeg har ikke peiling på hvordan jeg bruker stemmeseddelen min. Jeg har ikke peiling hvor jeg skal skrive. Jeg vet ikke noen ting. Så det skal vi finne ut av sammen. Camilla, har du stemt eller skal du stemme? Jeg skal. Skal vi gjøre det sammen? Nei, faen, du skulle sove, du. Ja. Når skal du stemme, da? Jeg tenkte neste år. Da er det litt sært. Er det? Ja. Å, ja.
har du ikke vært på vår, Nelly? Nei. Så det veldig viktig at vi stemmer nå. Fortell meg mer om disse greiene. Hvert fjerde år så kan man stemme, ikke det? Jo, det har vært fjerde. Ja, det har vært fjerde. Fjerde år, ja. Okay. Stortingsvalg. Ja, ja. Hva som skjer hvert andre år? It's quiz time! Ja, det husker jeg ikke. Men det har vært andre år, altså et stortingsvalg. Nå kan det gå. Hva er det da? Skal velge noen, eller? Jeg vet ikke, jeg har ikke peiling. Jeg vet ingenting. Da kan du gå. Da tenker jeg at vi bare går på Google her, og så skriver vi, for det første, nei, hvis vi skriver... Hva skal jeg stemme? 2017, finnes det noen quizzer her? Og en ting som jeg bare vil få sagt, jeg kommer ikke til å fortelle dere hva jeg får som svar, hva jeg burde stemme, fordi mitt poeng er ikke å få dere til å stemme det partiet som jeg ønsker. Mitt poeng er å øke deres lyst til å ville stemme. Gjør politikk gøy! Ta TV2s partitest. Okidoki. Det på TV2 sine sider. Jeg kan linke siden i infoboksen, så kan dere ta testen. Og så hvis dere vil, så kan dere jo gjerne skrive til meg om hva slags parti dere fikk opp, selv om dere er under 18, liksom. Jeg er en kvinne. Det var kjønnsdiskriminerende. Tenk om jeg er intet kjønn. Hvor gammel er du? Å nei, nå gikk jeg jo helt tilbake. Hva er det jeg driver med nå? Erna Solberg bør fortsette som statsminister etter valget. Vet du hva? Jeg har ikke engang innsatt meg i hva Erna Solberg står for, så da sier vi bare nei. Fordi jeg vil ikke skrive ja hvis ikke jeg vet. Dette er viktig for meg at Norge får en ny regjering etter stortingsvalget. Unnskyld meg, hva er det? Norge bør bli republikk, kongedømmet avskaffes. Altså, hva gjør kongefamilien i det hele tatt for Norge? Republikk er en statsform for regjering hvor makten er gitt til valgte individer for en begrenset periode, og så representerer velgerne og styrer til Norge. Norge bør ta imot flere flyktninger enn vi gjør i dag. Nå vet ikke jeg hvor mye flyktninger Norge tar inn, men jeg vil jo hjelpe så mange som mulig, så delvis enig der. Kontantstøtten bør beholdes. Hva faen er det? Du kan få kontantstøtte hvis du har barn mellom 1 og 2 år som ikke går i barnehage med offentlig tilgang. Det bør bli vanskeligere for arbeidsgivere å ansette arbeidstagere i midlertidige stillinger. Nei. Det er viktig å styrke undervisningen i sidemål. Nei, helt uenig. Hva er vitsen? Dagens fraværsgrense i videregående skole bør beholdes. Nå er det veldig vanskelig for meg egentlig, siden ikke jeg går på skole. Men jeg vet at jeg hadde fått det jævlig problematisk om jeg hadde gått psykisk syk på videregående med en fraværsgrense. Vanskelig. Det er viktig å beholde K-en i KRL-faget. Så. Nei, jeg driter i det. Dyrevern og miljø, her vet du, her er jeg. Pelsdyrnæringen bør avvikles. Helt enig. Det bør etableres dyrepoliti i alle landets fylker. Helt enig. Skatt og avgift, vet du, her. Her skal jeg gjøre det beste for meg selv. Skatte- og avgiftsnivået bør øke med rundt 15 milliarder kroner de neste 4 årene. Hvem faen vil det? Det bør innføres et skattefradrag for månedskort på kollektivtransport betalt av arbeidsgiver. Det her har ingenting, altså det hjelper jo ikke meg noen ting, fordi jeg er jo min egen arbeidsgiver. Så for meg så spiller det ingen rolle. Men altså når jeg tenker på Camilla, eller jeg tenker på andre venner som har offentlige jobber, så... Nei. Alle butikker som ønsker det bør kunne ha åpent søndager. Helt enig. Det bør bli tillatt å drikke øl i parken. Nå er jeg ung og liker å drikke øl i parken. Ikke det at jeg gjør det. Jeg gjør ikke det. Jeg holder loven. Får vi se hva slags parti jeg fikk. Jeg kommer som sagt ikke til å fortelle dere det. Oi. Ja, jeg vil lese om partiene. Høyresiden har tradisjonelt lagt vekt på dette. Frihet for det enkelte individ og vern om bestående samfunn. Privat eiendomsrett og privat næringsliv. Venstresiden har tradisjonelt lagt vekt på dette. Staten leder styring av økonomien i samfunnet. Oh, hell no. Staten regulerer næringslivet med blandingsøkonomi. Det var jo voldsomt mye staten her i dag. Høyresiden består av partiene Høyre. Og Fremskrittspartiet med venstresiden består av parti Rødt, Sosialt Venstreparti. Fy fader, det var mye tekst her. Rødt, partiet Rødt ble siste til la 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 la. Rødt er et sosialt parti og mener at kapitalismen er hindringen for et rettferdig og solidarisk samfunn. Ok, nå vet jeg hva jeg skal stemme. Herlig, dritt nice. Så yes, skal vi gå og stemme dere? Let's do it. Ok, så jeg kan egentlig ta trikken til, for jeg tenkte jeg skulle stemme på Universitetet Bindern. Og jeg kan egentlig ta trikk dit, men det tar sånn
to minutter med trikk, så da går jeg heller, fordi jeg tenkte jeg ville bare prate litt med dere. Som jeg sa I sted, da, så tror jeg at en av grunnen til at jeg ikke har giddet å på en måte stemt noe, eller giddet å satt meg inn I det, fordi at, sånn som nå da, til og med når jeg har fått beskjed, eller til og med når jeg har fått spørsmål, om jeg har lyst til å lage en video, så blir jeg litt sånn, hvorfor det sånn? Helt ærlig, så tror jeg det at, fordi altså at skolen har vært veldig dårlig på å sette oss inn I hvor viktig det å stemme, I hvert fall når jeg var mindre. Og da blir det jo også selvfølgelig vanskeligere å sette seg inn I det også. Men jeg vet at det viktig å stemme, men så har jeg alltid tenkt sånn der, hvorfor skal jeg gidde å gjøre det? Min stemme har vel ingenting å si? Men det kan faktisk hende at min ene stemme har alt å si. Altså, ingen vet. Tenk om alle skulle tenkt sånn, ja, det ikke nytt at jeg gjør det, for alle andre gjør det. Så det plutselig nesten ingen som gjør det I det hele tatt. Nå har jeg blitt voksen, dere. Det føles bra. Jeg vet at det kan være, det kan virke kjedelig, men hjelp Norge. Hjelp samfunnet deres. Men jeg har ikke peiling. Jeg vet at jeg tror dette her universitetet. Jeg har ikke peiling på hvor da. Og så tok jeg bare med meg hele lappen min om hvor jeg kan stemme. For jeg har ikke peiling på hvordan man gjør det helt. Jeg trodde jeg måtte skrive på liksom selve seddelen. Men Camilla bare, jeg bare drar bort dit. Det hjelper deg. Så jeg bare, ok, fair enough. Etter mye om og men og søk på Maps så har jeg funnet det, tror jeg. Problemveien heter veien. Det var jo ikke så bra da. Men det står en sånn stor boks der. Her kan du forhåndstemme hverdager 10-19, lørdager stengt. Du kan forhåndstemme fra 10. august til og med 8. september. Woohoo! Nå har jeg I hvert fall stemt, og det føles veldig, veldig bra. Faen, her sitter de borte og har fadderuke. Åh, nå har jeg fått av en sånn byrde. Jeg har ikke noen planer I dag, så jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Jeg vet at jeg har vært jævlig dårlig til å filme videoer. Og jeg tror ikke jeg har lagt ut en video på snart en uke, og det har ikke likt meg. Men jeg har det ikke bra for tiden, og det vel egentlig derfor. Så det var veldig digg at Camilla kom og dro meg opp av senga. Klokka var liksom 3:30, hva faen. Camilla kom og dro meg opp av senga og fikk meg ut, og det hjalp veldig. Så det var deg. Si ja. Jeg vet ikke, jeg sovner. Jeg vet ikke, jeg sovner. Det var meg. Klokka 19:44. Jeg sov ut cirka en time. Åh, det var deilig. Greia at jeg har funnet sånn ny sovestilling. Jeg skal se om jeg kan vise det så bra som mulig. Sånn, jeg legger hodet her, og så har jeg den andre hånda under der. Og så har jeg den sånn. Så har jeg hånda mi her, og så ligger jeg sånn. Og det så jævlig digg å ligge sånn. Det så deilig, fytti faen. Men nå jeg ganske sulten. Åh, fy faen. I går så kjøpte jeg 3 fjolene. Og den ene oksegrytegreia, eller hva faen, den har jeg spist opp. For det var på 40%, så vet dere det. Så nå så har jeg fiskeboller, og jeg har svenske kjøttboller I kjøleskapet, men jeg vet ikke hvem av de jeg vil ha. Jeg vil ha svenske kjøttboller. Å, herregud, jeg skvatt. Shit, jeg ble vekt av de der cellerne utenfor her, ja. Men de banket ikke på, da. Den jævla grusen. Faen, ass. Jeg har funnet sånn ny sovestilling, så jeg sovner en gang, det dritig. Altså, høyre armen helt under, så jeg strekker den liksom forbi puta. Eller jeg legger liksom puta litt så skjevt, og så tar jeg den andre hånda over puta, så jeg klemmer den på en måte. Ja, og så har du foten din over. Ikke over puta, nei. Nei, men det Å, ja, ok. Nei, men fortell meg hva du gjorde med din pute. Under føttene. Oi! Fy faen, har du rotet det her? Oi, oi, oi. Dusja du ikke I sted? Skal du dusje igjen fordi du sov? Ok. Da burde du I hvert fall ikke stemme Miljøpartiet De Grønne! Nå maten min snart ferdig, og jeg og Camilla har hatt tidenes politiske samtale her nå. Dette blir tidenes politiske vlogg. Jeg føler meg så voksen, jeg så voksen. Så nå har jeg bare prøvd å rydde litt på kjøkkenet. Det frister ikke så jævlig mye, fordi... Ja... Greia at I dag en av de... Første dagene jeg har hatt på dritlenge, men jeg driver og prøver sånne små metoder for å få meg selv til å ikke bli sånn. Greia at du mye trist og tenker bare dritt, bare prøv, for, altså ta en time om gangen. Prøv å steng vekk tanker, det godt å kunne tenke litt også, det ikke det jeg sier at du ikke skal tenke, men bare litt grann av og til. Ta en time, legg det vekk. Og så prøver du å gjøre noe teit nå, fordi da lager du endorfiner opp I hjernen din, og så blir du glad, eller falsk glad, men du tror du glad. Yes! Jeg har forresten trus I hår igjen.
det var noen som merkte det. That's right! It's a penny! Så, som sagt, ja, i dag er torsdag på lørdag. Altså, greia var at jeg, Tina og Bea, vi skulle egentlig på en festival. Da kan jeg ikke engang si det festivalnavnet, fordi... Faen, vi kom ikke med. Så det var litt dritt. Vi har liksom gledet oss sinnssykt lenge, og så har det vært så mye surr frem og tilbake, så det blir ikke noe av, så det suger. Det var egentlig hele helgen. Så da ble det heller til at vi feirer bursdagen. Fordi vi skulle bare feire, vi skulle feire bursdagen, tenkte fy faen, er det mye rot her. Vi skulle feire bursdagen hennes i bare et par timer, og så skulle vi dra videre på denne festivalen. Men sånn blir det ikke. Så da feirer vi heller hele dagen hos Tina. Og jeg gleder meg. Og nå, det jeg kan jo si til dere her, fordi den vloggen her kommer ut etter bursdagen til Tina. Og det er at i sånn cirka 2 måneder nå, så har jeg planlagt liksom, fordi Tina blir så rørt, og det synes jeg er veldig gøy. Så jeg tenkte jeg skulle misbruke denne greia der litt. Neida, men jeg har planlagt i 2 måneder, og har kontaktet folk i cirka 2 måneder. Om de kan komme med en liten snutt. Nå har jo dere sett videoen. Dere må se videoen hvis dere har sett den. Og jeg gleder meg veldig til å se reaksjonen hennes. Planen var jo at når vi var på den festivalen, så når klokka ble 12 og det ble lørdag, så skulle jeg egentlig dra henne til siden, og så skulle jeg sette igjen hodetelefoner. Så nå må jeg bare prøve å finne en måte som jeg kan sette det opp på TV-en hennes, eller et eller annet. Dere vet når dere er syke, og dere bare liksom ligger i seng over flere dager og sånn, så blir det gjerne sånn. Ja. Det er ikke noe gøy å le av, fordi jeg har vært deprimert, men ja. Sånn kan det gå til. Nå har jeg fjernet snusen, jeg sa det lå en snus der, da kaster vi den dit. Suttre, suttre. Nå skal jeg se Vampire Diaries. Previously on the Vampire Diaries for over a century, I have lived... Herregud, jeg har et soveproblem. Nå er det i hvert fall klokka 11 på kvelden, og jeg skulle bare sove middag. Så hvordan det gikk, for å si det sånn. Jeg sover hele tiden jeg gjør ikke noe annet. Men jeg tenker i hvert fall at jeg skal avslutte denne vloggen her, og... Please, tenk på det jeg har sagt i dag. Hvor viktig det egentlig er, og ikke bare klikke vekk denne videoen her og bare, ja, dritt i det. Prøv å bare bruke natta, så tenk litt på det. Vi ses igjen på onsdag. Gleder meg. Nå skal jeg legge meg tidlig, for jeg skal til frissene i morgen. Men det kommer du egen blogg på onsdag, som sagt. Love you guys. Krokstad over og ut.